Kjenner du til uttrykket skammens hylle? Eller kanskje den engelske utgaven da, the shelf of shame? I brettspillmiljøet så handler det ofte om en samling av spill som du har i hylla, som av en eller annen grunn setter skam på det. Hei, velkommen til Brettspill med Takras, en kanal som handler da om brettspill og kortspill, og hva enn det omfatter. Jeg er Takras, og i dag så skal vi altså snakke om skammens hylle. Denne episoden blir litt kortere, og ifølge planen så kommer jeg nå til å være i Haugesund på minutter, noe jeg gleder meg veldig til. Altså nå, det er jo når denne episoden her kommer ut. Men ja, hva er egentlig skammens hylle? For å finne ut av det, så må vi først svare på et sånn definisjonsspørsmål. Hvordan kan vi definere skammens hylle? Det er gjerne forskjellig fra brikke til brikke. Og brikker da, det er jo hodene våre. Så for meg personlig, så tenker jeg på skammens hylle som de spillene jeg har skaffet, men aldri spilt. Så det er så enkelt for meg, men er det egentlig så enkelt for alle? Hva om jeg tenkte spillet jeg aldri har spilt sammen med noen andre? Da vil det faktisk forandre saken litt, for det er flere av de jeg har som jeg har spilt bare solo. Men jeg er egentlig ganske tilfreds med det faktum. Eller kanskje det er spill du ikke har spilt på minst 2 år, eller 5 år, eller sånt i den duren. Så jeg lurer på, hva er din definisjon av skammens hylle? Gjerne kommenter under på videoen, eller send meg en mail på podcast@takras.net for å komme med dine innspill. Så kan jeg dele det med de andre da. Så kanskje du ikke er alene, eller kanskje du er helt alene om den definisjonen. Det er også helt greit. Men fellesnevneren for skammens hylle, det er stort sett spill som ikke blir spilt. Det kan være definisjon, det kan være mange forskjellige grunner til det. Så, er det egentlig å ha uspilte spill i hylla noe å skamme seg over? Sånn, egentlig. Min definisjon, det er altså spill som jeg eier og ikke har spilt i det hele tatt, etter jeg skaffet dem. Så jeg kan godt ha spilt det, og likt det, og så skaffet det, og deretter aldri spilt det. Så, da sjekket jeg samlingen min, og hvilke spill finner jeg der? Og da møtte jeg et problem, for når jeg lagde den lista her, så tenkte jeg på noen spill i hodet mitt, og så begynte jeg å se samlingen min, og så fant jeg det ikke. Så, for ikke så lenge siden, så hadde jeg et sånt salg, hvor jeg selgte en hel haug med spill, som en pakke, og da har jeg tydeligvis sendt av gårde flere av mine uspilte spill. Så jeg har solgt av gårde min, shame, om det går an å gjøre det. Men et av de spillene, det var da Exodus, Proxima Centauri. Det var et spill jeg fikk anbefalt som en slags Eclipse Killer. Jeg fikk aldri spilt det da. Skal vi se om vi kan finne det frem her. Sånn, og der, Exodus. Så, hvorfor ikke jeg spilt det her da? Vel, jeg har Eclipse, jeg liker Eclipse, og jeg får spilt Twilight Imperium. Jeg liker Twilight Imperium. Hva er felles denne her? Det er jo at begge to er science fiction 4X-spill. Har jeg plass til enda ett science fiction 4X-spill? Egentlig trenger jeg ikke det. Så, ikke nok til at jeg i hvert fall har gadd og satt med og leste reglene på Exodus. Så angrer jeg på det? Nei, ikke egentlig. Det eneste jeg angrer på er at jeg har latt den eske her, som er ganske stor egentlig. Eller, det er en sånn Ticket to Ride-eske. Men jeg har latt den eske ta plass i hylla mi. Så lenge. Så, det neste spillet på lista, det er ikke et spill i sånn sett, men det er en utvidelse til Donning the Purple. Det er et egentlig veldig kult spill med norsk design og greier, men det krevde liksom 3 spillere nøyaktig. Eller, det krevde det ikke da, men det var tydelig laget for 3 spillere. Og det er et tall som sjeldent dukker opp på alle spillkvelder. Og når det endelig gjør det, så var det aldri at jeg hadde reglene så ferskt i minnet at jeg tok det frem da, som et forslag. Og så kom utvidelsen, og da hoppet jeg på kickstarteren altså, for den åpnet opp for flere spillere. Joho! Og det kom i posten, jeg åpnet det, og jeg tok til med å designe og printe ut egne komponenter for det, for pappen var litt kjedelig, synes jeg, og til med egne inserts og greier, og leste reglene og greier, men det ble ikke spilt. Jeg tok det til med på spillekvelder, flere spillekvelder, men av en eller annen grunn så foreslo jeg det aldri selv til å spilles.
Og hadde kanskje den her ulogiske tanken om at det var jo best for tre. Men det er jo ikke det. Så jeg har det enda i samlinga. Jeg har ikke spilt det siden jeg fikk den utvidelsen. Men jeg vil jo. Så kanskje jeg kan ta det med til Midwinter. Det er jo en mulighet. Det er bare veldig vanskelig å ta det fram. Jeg aner ikke hvorfor egentlig. Det er bare sånn... Ja, vi får se. Men spørsmålet da. Føler jeg skam over å ikke ha spilt det her? Nei, jeg gjør jo ikke det. Hvorfor skal jeg skamme over å ikke ha spilt det? Jeg kan bare angre litt på at jeg ikke spiller, eller har lyst til å spille, men det er så mye annet å spille også. Hvis jeg kan sammenligne litt med det jeg har av DVD-er og Blu-ray, som jeg ikke engang har åpnet plastikken på. Jeg har bøker, både fysisk og digitalt, som jeg ikke har begynt å lese. Er ikke det sånn vanlig da, å ha sånne ting i hus uten å ha sett på de eller lest det? Så når det gjelder sånn underholdningsmedier, så kanskje er det nok bare å ha en fysisk kopi i hus for å ha en slags eierskap til ja, produkter da. Kanskje du er stolt over å ha et stykke historie, da, om det er i plast eller ikke, så du kan sitte og glede deg over at kanskje en eller annen gang så skal du faktisk få spilt, eller lest, eller sett det. Den gleden kan du ikke kjøpe direkte, den må du på en måte ha. Så det er noe man kan se frem til. Men jeg mangler altså uspilte spill i min samling, fordi jeg setter mer pris på den plasten de okkuperer, enn det potensiale spillet en har. Hadde jeg hatt uendelig med plass i hylla, så hadde det jo vært en helt annen sak. Da kunne jeg kanskje tenkt på en sånn skammens hylle, men... Det vet jeg ikke, for jeg har det ikke. Så, å ikke spille et spill for meg, det handler ofte mer om lyst enn noe annet. Så hvis noen prøver å sette skam over mine uspilte spill, så får jeg langt mindre lyst til å spille dem, bare for liksom, jeg skal vise dem. Men ja, de er forskjellige. Men, hva tenker du da? Er det et poeng å kalle det for skammens hylle? Det at det er en skam, hjelper det deg å få spilt de spillene da? Eller hva om vi hadde kalt det noe annet nå? Hva om vi hadde kalt det for mulighetens hylle? Er det kanskje litt sånn skrytete å peke på hvor mange spill du har i den hylla av skam? Men ja, jeg lurer egentlig på, hvorfor spiller ikke du spillene som du har i skammens hylle, framfor de spillene du allerede har spilt som du har i samlingen din? Er det gjerne et uspilt spill du har på hytta, som du er stolt av bare å eie? Gjerne kommenter under. Jeg er nysgjerrig på å høre hvorfor du har en skammens hylle, og hvorfor du ikke spiller de. Jeg har ikke svaret på det. Jeg vet bare mitt eget svar og min egen mening. Men jeg håper du er villig til å dele din mening om temaet. Men ja, det var det for denne episoden. Jeg håper du har hatt god nytte av denne videoen her. Og jeg håper jeg ser deg i Midwinter i Haugesund. Ellers så er det jo masse spillforeninger rundt omkring i landet, og hvis du har lyst til å ha en liten sånn shoutout, så gjerne kontakt med deg. Du kan gjøre det i en kommentar under her, eller på podcast.takast.net, så kommer vi til en ordning på det, vet du. Men ok, husk å trykke på like og abonner, og del med venner og alt det der. Så, tusen takk, og vi ses til neste gang. Ha det bra!